Jeg mener at noe av det ekstreme vi gjorde med vaksinene var at vi busset ungene våre i skoletida til vaksinesenterne sånn at de kunne ta vaksiner. Liksom, ok, nå tar vi deg, putter deg i bussen og sender deg til vaksinesenteret på Rud, for eksempel. Med mindre du har sagt for at du ikke vil. Ja, og den ene som da ikke, eller hadde foreldre som sa det her, synes jeg ikke du skal gjøre, de skulle da stå igjen alene på en måte. Så da kan man jo også debattere hvor frivillig er det egentlig.